Takk, president. Siden SVs representant så skråsikkert uttaler seg om Oslo-skolen, så må jeg få knytte noen bemerkninger til akkurat det. For SV skyter mot høyresiden, og de er opptatt av å redusere byråkratiet. Ja da, SV, det er også Høyre selvfølgelig, og det jobbes det med. Men har vi egentlig et ensidig testregime i Oslo-skolen? At staten pålegger kommunene å gjennomføre 14 obligatoriske kartleggingsprøver og nasjonale prøver i løpet av den 13-årige grunnopplæringen, det gjør oss vel ikke til et testregime? At Oslo kommune har 7 egne Oslo-prøver i tillegg, kvalifiserer vi heller ikke til å omtale Oslo-skolen som et testregime? Og når det er sagt, SV har selv styrt den nasjonale skolepolitikken de siste 8 årene, i en periode der 94% av lærerne i en undersøkelse gjennomført av Utdanningsforbundet i 2011 var helt eller delvis enige i påstanden om at lærerjobben blir stadig mer byråkratisert. Det gjorde SV lite med i regjering. Selv om mye er bra i norsk skole, så er det åpenbart at vi har mange utfordringer. Og en av dem er at vi ikke klarer å motivere barna våre tilstrekkelig til å utnytte sitt eget potensiale. Vi lærer dem rett og slett ikke godt nok det de bør lære seg. Oslo-skolen oppnår de beste resultatene på nasjonale prøver i landet, uansett elevenes måles i regning, engelsk eller lesing. I Oslo så har vi satset hardt på kartlegging, og vi har full åpenhet om hvordan skolene presterer. Og det som er det beste, det er at vi greier å løfte elevene som sliter mest, og samtidig utfordrer de flinkeste, noe som er viktig i en by med en så sammensatt elevflokk som vår, hvor 4 av 10 elever har minoritetsbakgrunn. President, forskere som har fulgt utviklingen i norsk skole tett, mener at nasjonen har mye å lære av Oslo-skolen. I Oslo er det en klart lavere andel av elevene som tilhører de med svakest faglig nivå enn på landsbasis. Og i tillegg så vet vi at barn med lavt utdannede foreldre gjør det bedre i Oslo enn i landet for øvrig. Det, president, viser at Høyres skolepolitikk, slik den praktiseres i Oslo, ikke bare skaper de beste resultatene, men også bidrar til å skape sosial mobilitet, og det er svært viktig.